Generasjon Y. Det er visst oss som ser på verden som en lekeplass like mye som en arbeidsplass. Curling-generasjonen. Med foreldre som koster bort problemene foran oss, så vi kan gli gjennom livet. Bortskjemte og kravstore. Konfekt-generasjonen. Glasur-generasjonen. Unge når vi kan, voksne når vi må. Så hva mer kalles vi? Millennium-generasjonen, lol-generasjonen, primadonner som bare skal le og leve. Sosiale medier-generasjonen som lever for likes og comments, hvor vennskap og forhold oppstår og brytes med et musklikk. Vi skal melde, poste, adde og attende. Selvutlevering med fotofilter og hashtags. Øko-generasjonen, hvor alt skal være kortreist og frittgående. Den ambisiøse meg-generasjonen, som skal briljere, studere, imponere og turnere. Vi skal oppnå noe, bli noe. Få til å bli den personen man ønsker å bli, som ingen andre er. Vi har mange merkelapper, og tydeligvis mye å motbevise. For selv om landet var bygget da vi kom, må noen jobbe med påbygget.